i dag har vi en boks foran oss. Ja! Fordi vi har nemlig fått kjøpt en ting. Ja. Fordi det er for at vi kan lage videoer uansett hvor vi er. Og ja. Hele tiden kunne på en måte ha videoer ute da. Det har vi ikke kunnet hatt før, fordi da har vi ikke hatt det som er inne i boksen. Mm-hmm. Men vi kan jo åpne boksen. Jep. Hvis vi gjør sånn. Forsiktig. Vi har forresten åpnet den før. Det har vi. Ok. Da tar vi den ut sammen. Så legger vi den der. Så her ser du alt nå. En MacBook Pro! MacBook Pro! Oh my god! Den er kul, vet du. Shit. Ja. Det er en MacBook Pro. Vi skal åpne boksen. Ja. Den er ganske fin, altså, den boksen her. Det er egentlig alle... Hvis du hjelper meg litt her. Hvis jeg drar den her. Der ser du den. Glatt og fin. Vi har jo åpnet den fra før. Dere ser jo kanskje. Ja, det gjør dere kanskje. Da legger vi den der. Mm-hmm. Vi skal prøve å få den ut. Forsiktig. Her har vi den. Denne MacBooken her. Er den vi har nå. Oi. For å kunne hele tiden ha videoer ute for dere. Wow! Den er fin. Sånn her er bakgrunnen. Du ser den ikke helt. Men, ja. Og så har vi også laderen her, da. Ja. Så følger vi med. Men vi må også kjøpe sånn... Apple... Eller USB-C. Det er på andre siden. Sånn USB-C-adapter for å kunne ha USB-ledninger og sånt i. Og minnekort. Ja. Dere har jo litt sikkert lurt på hva det her er for noe. Ja. Så dere kan vise frem den. Det er da... En ekstra ting vi har kjøpt. Ved siden av Mac'en. Det er til å ha oppbevare Mac'en i, da. Og så putter vi den oppi der. Jep. Så skal vi ta med den rundt omkring der vi skal. Da holder vi den sånn. Ja, og så må du huske å lokke den, da. Vi gjorde ikke det nå, men det... Det er bare for å vise. Vi gjør i hvert fall kvaliteten på videoene, og kvantiteten ganske bra, da. Vi ville bare vise det. Ja. For det er noe som har ganske mye med hvordan kvaliteten og sånt for dere blir, da. Hvor mange videoer du får lagt ut. Nå kommer det kanskje videoer når vi er på ferie også. Ja, det gjør det mye enklere å gjøre det, da. Mm. Så ja, vi håper dere likte denne luka. Ja, det håper vi. Så gjerne del videoen med vennene dine. Gi den en like, kommenter. Har dere ikke abonnert før nå, så må dere gjerne gjøre det, da. Så snakkes vi i morgen. Ha det bra!